har vokset opp en stand. Alle lik å høre tall. Veger som vi gikk på vår dag da vi var små. Går til steller der er godt å vara på. Her, her vil jeg bo, det tid jeg hjemme. Jeg lik meg her, her det ro. Her vil jeg bare se, dette mitt, dette hjemme. Jeg hører tell, her vart jeg stor, her vart jeg den. Oh.